Jeg er født og oppvokst her på Nordfjordeid. Og jeg husker ikke første året jeg var på utstilling, men jeg antar jeg var en 4-5 år gammel. Jeg har forsømt en utstilling, så vidt jeg vet, og det var det året jeg var i militæret. Ellers har jeg vært på alle utstillingene her. Den største forskjellen er jo utviklingen på fjordhesten. Den tiden jeg husker tilbake, det var jo store, tunge, massive, overfora hester som var vist der. Og vi ser de som blir vist i dag, det er noen helt andre typer. Mye lettere og finere hester, synes jeg da. Etter min mening, og det er der jeg skal finne framgangen i avlen av fjordhest, og ikke minst det sosiale miljøet er forferdelig viktig. Her samles voldsomt mye folk fra utlandet hvert eneste år, og fra hele Norge, og så jeg synes at det er noe av det aller viktigste innen fjordhestavlen, det er utstillingen.